Vi har en av årets mest spennende onsdager foran oss, for det klart for kvalifiseringer til derby. I tillegg så det superonsdag med over en million kroner ekstra i syverpotten. Dette blir ettersett veldig spennende, altså. Ja, dette en ordentlig superonsdag, for dette en av de mest interessante onsdagene vi egentlig har gjennom hele året med derbykvalifiseringer for varmblodshestene hva gjelder åpen klasse og hopper. Verdensstjerner på startstreken. Mye å se fram imot. Ja, Ferrari BR ut på 2.6 for første gang. Blir spennende, Stian. Veldig. Det jo en utrolig spennende dag. Oppdrettere, trenere, eiere, kusker og passere. Alt den viktigste dagen på jobb. Man skal kvalifisere seg til de store oppgjørene. Ja, og så skal vi forsøke å få syv rette, og vi innleder da V76-1 med kval til hoppederby. Hasse, du skal låse her. Ja, jeg tror spaltene sitter den runden her, og så gjelder det å bare få skrellene der jeg eventuelt garderer, for det en omgang man kan spille samlebonger i mine øyne. Jeg tror at dette en lås som holder i V76-1. Det pratet om nummer 4, Fortuna BR og 10 Nice 11 L, hvor jeg har klart størst tro på nummer 10, Nice 11 L, som var tilbake igjen i slag sist, var i form og ikke syk, som hun da var Jarlsberg-gangen før, og da vinner hun fra annen rekke på Drammen mot de beste fireårshoppene i landet. Kanongo, Nice 11 L, og mot disse hestene føler jeg hun rett og slett best. Men Bjørn Goop, han livsfarlig. Han er en av verdens absolutt beste. Fortuna BR synes jeg har tatt mange steg den siste tiden, også den, og det gjør sitt til at jeg det spiller Fortuna BR, som jeg tror kanskje kan kjøre seg tidlig fremover. Jeg er vel viten om at tre Lady Lane rask på innsiden, og det var en hest som gjorde det egentlig bra i Drammen sammen med Nice 11 helt sist også det, så men jeg tror det holder med 4-10. Ja, Goop er farlig. Du mener det kanskje kan bli flere farlige her, Stian? Jeg håper det, i hvert fall rent spillemessig. Når det gjelder Fortuna BR, så var ikke hun noe fin i finalen på Jarlsberg. Hun har fått en pause og har sikkert fikset opp til dette, garantert. Men jeg vil liksom se det først. Nice 11 L er jo alenestreken om du skal ha en hest på bongen, helt klart. Hun har vært best. Nå har hun et dårlig spor, jeg må prøve å få henne bort rent spillemessig av den grunn. Tre Lady Lane jo første utfordreren til de to hestene Hasse har. Veldig uheldig på Drammen sist, kjørte opp i, hun så strålende ut. Om hun god nok, det helt noe annet, men hun forbedret og virker bra. Nest siste løpet synes jeg var ordentlig bra. Fem eksklusiv GT om hun leverer opp mot kvalløpet hun gjorde til Champion Jarlsberg-Gram. Hun har ikke vært helt der nå, men da har hun vinnemulighet, og så det Ni Dreamy Queen som kan melde seg på om favorittene dommer seg, men mest sannsynlig så vinner 10 Nice 11 L. Ja, enighet om det i hvert fall. Vi går til den andre avdelingen. Stian, du kan få fortsette her. Du skal spille 7 Madeleine LTC alene. Hvor bra vinnersjansen? Nei, den tror jeg veldig bra. 5 Eileen, hun kommer ut etter lang pause. Det den nest beste hesten slik jeg ser det, men hun har ikke fått noe god kontinuitet etter skade tidlig. Madeleine LTC gikk dødens i finalen i Jarlsberg Grand Prix, leverte et toppløp da, som veldig god tredje, synes jeg. Så var hun bra på Solvalla sist, 11-8 siste 1000 meter, så hun er god, og hun blir garantert offensivt kjørt der, og fra tet så tror jeg ikke hun tapper. Men det ikke du så sikker på, altså? Jeg ser scenario om at hun kan få kjørt seg til tet, og så spørsmålet er hvor mye det koster i forhold til hvor god vinnersjansen deretter. Men jeg kommer til å gardere Madeleine LTC litt på at hun står langt ute på vingen, og at det i hvert fall en hest da, som jeg synes i rivende utvikling her. Og da det pratet om nummer 8, Boulevard, som var ute mot nettopp Nice 11 L, og de beste i Drammen sist, gjorde ikke noe dårlig løp, satt banerekord i Drammen før der, og i rivende utvikling. Skulle det bli litt feil for 7 Madeleine LTC, det blir rett for 8 Boulevard. Ja, det vanskelig egentlig å se at det skal bli sånn fra de to sporene, men da kan Boulevard virkelig utfordre mine øyne. De andre garderingshester. Nummer 5, Maylane, som Stian kanskje innom, en av de beste mot Madeleine LTC. Fjerde fra hoppekriteriet i fjor. Har startet en gang i år, og det var tilbake i april, men jeg ser at Frode Amre veldig fornøyd med Maylane, så den skal i hvert fall tidlig på kupongen. Litt uenighet så langt i hvert fall. Vi går til den tredje avdelingen, hvor nummer 1, Clementine FF, kommer ut. Fjorårets kriterievinner,
vant jo som en stor overraskelse da. Det en av de du skal ha på bongen, altså. Ja, for den synes jeg har sett veldig bra ut nå. Fikk en fortjent seier på Klosterskogen nest sist, og sist i Drammen så var det et opplegg i køen, men avsluttet veldig fint til slutt. Fra spor 1 tror jeg absolutt på at en Clementine FF kan utfordre nummer 2 NY Diamond in the Sky, som vi må sette litt minuser ved de to siste innsatsene, men var kanongod ved Jarlsberg Grand Prix-seieren tredje sist. Tilbake på det nivået så vinner NY Diamond in the Sky, men jeg kan ikke spille en alene med tanke på det han har gjort de to siste gangene. Ni Chin Chin, T Really OK, det garderingshester for meg, men jeg oppser for nummer 1 Clementine FF. Ja, NY Diamond in the Sky var vel også nest. Du meldte avslag på her i live-jorda på litt siden, Stian, og traff bra med det. Ja, hun jo god nok, men hun, jeg tror hun skal ha det litt på sine premisser igjen. Clementine FF en ordentlig fin hoppe, vann kriteriet i fjor. Hun på vei opp formmessig, så 1, 2 og 10, det de tre som skal på en billig, hvis man skal spille billig, 10 Really OK, som jeg tror de treffer med formen på. Hun har sett fin ut, synes jeg, så 1, 2, 10 den billige løsningen. Jeg jager litt rent spillemessig og garderer litt mer. Mm. Så har vi det siste da, av de fire kvalløpene til Hoppe Derby. Stian, du skal ha tre hester på bongen her. Trygg på å komme gjennom på det? Ja, det jeg. Jeg droppet Sex Island Bliss, som eventuelt hadde vært en fjerde. Jeg synes ikke hun funket helt 100 siste gang, selv om hun hoppet med en gang, så var det litt sånn rusk. Der tolket jeg det som i alle fall. 9 Rebella Mystical så vi på klippet som Hasse viste på Nice 11 i sted. Gikk strålende til mål sist gang. Parnoa tredje valg i spillet og helt klart den første hesten som skal på bongen. Miss Quacker Force kan vinne et litt billig kval fra Tet som jeg tror hun får etter hvert. Og så det 11 Global Talk. Det en herlig travhopper. Jeg liker henne. Treffer bra med spillet på henne også. Så jeg tror hun har en ok mulighet til å vinne løpet. Ja, hvor bra vinnersjanse har en Precious to me, altså? Ja, det en fjerdest for meg vis-a-vis nummer 6 Highland Breeze, som jeg står over. Precious to me synes jeg har utviklet seg veldig nå de siste månedene, og står ikke minst veldig fint til. Startrask, og fra spor 12 på Momarken sist mot bra hester, så synes jeg at Precious to me sto på godt, så den får et kryss fra meg fra et veldig fint spor, men nummer 9 Rebella Mystical og nummer 11 Global Talk de to klart første hestene på kupongen. Nummer 4 Miss Quaker Force. Jeg ser hesten blir veldig mye betrodd. Var riktig nok god i sin siste start. Vært jamt over flink, men ja, det blir fort en finaleplass, men jeg litt usikker på om hun bare vinner kvalet. Mm. Så det kval til derby da, i V76, 5 og nummer 3. Cockstyle, det blir en av de store favorittene i omgangen, og vi ser at begge spiller banker du kan begynne, Asse. Ja, jeg gleder meg til å se en Cockstyle. Distansen tror jeg faktisk en fordel for Cockstyle vis-a-vis den verste utfordreren, som i mine øyne 5 shotproof. Sist i Drammen så møter han Ferrari BR, går store deler av løpet på utsiden, og han står på veldig bra Cockstyle, så jeg synes utifra forutsetningen han har nå, skal han ha en veldig bra vinnersjanse. Han startrask Cockstyle, og han kan brukes litt innledningsvis, og likevel ha mye krefter igjen til slutt. Jeg vil bare si at jeg synes det spennende med nummer 7 Thai Donato. Jeg ser at Ola Mikkelborg har hatt den i trening en stund. Nå han tilbake igjen hos eier, men toppnivå til Thai Donato jo egentlig veldig bra. Men fikk en håpløst opplegg i Årstebyen og har ikke startet siden slutten av april på det, så interessant å se nesten. Ja, noe du vil legge til i løpet, Stian? Nei, ikke annet enn at 3 Cockstyle får Tet. Han normalt travsikker, kommer seg dit, og selv om 5 shotproof veldig, veldig bra, så hjelper ikke det, for han slår ikke Cockstyle når den får Tet. Mm, og det kanskje ingen som klarer å slå 2 Ferrari BR heller i den sjette avdelingen? Nei, det tror jeg ikke. Det skal... Det helt håpløst å spekulere det. Det 4 Evil Enoch som har kapasiteten til å kunne være på siden av. Chief Orlando slipper til Ferrari BR, så nei, Ferrari BR hest nummer 2 i sjette avdeling. Det en kjempefavoritt, men det også normalt en sikker vinner. Mm, det har blitt sånn de siste gangene, altså. Dyrt for oss som har prøvd å dekke han opp. Ja, det rett og slett en topphest, en verdensstjerne uten like. I min tid så kom jeg liksom ikke på at vi har hatt så store talenter før av norskføtte som det egentlig Ferrari BR er. Han den store forhåndsfavoritten til å vinne derby, og mye på grunn av dette løpet som vi har sett så veldig mange ganger da, fra 20. mai på Jarlsberg, hvor han traver 9-9 over 2100 meter, så... Det litt sånn i forkant, før kvalifiseringen, så jeg rett og slett litt skuffet om ikke Ferrari BR vinner selve finalen. Så det løpet her skal han bare ta seg til.
Ja, enstemmig vedtatt det. Da går vi til finalen som ser veldig interessant ut på forhånd her. I hvert fall jeg gleder meg til å se fire Into the Sun. Det blir en av to hester på din bong, Stian. Ja, spørsmålet hvor god han Kjetil Djøsland, han har en veldig bra hest. Jeg usikker på det, men han skal jammen være god for å slå en Kurdis og Lai også, som sterk på distansen og har et helt perfekt spor, så jeg føler meg veldig trygg på disse to kriterievinneren, Shocking Superman fra I fjor. Han har ikke vært på det nivå som trengs for å være med og slå disse to, tror jeg. Mm, du prøver å ha på noen til her, altså? Ja, jeg prøver å ha. Er det fordi du må bruke opp pengene, eller? Nei, det litt for at jeg, en hest som tre Shocking Superman, forstår jeg på trenerkretsen rundt når jeg pratet med de i forkant av løpet på Drammen sist, at virkelig på gang nå. Der ble rett og slett alt helt feil, og vi så jo i fjor hva denne hesten egentlig kan. Nummer 9, Forever Peace, har en sjanse til å bevise at dette en, at det den snakkhesten som det egentlig alltid har vært, og det nettopp nå når det om derby. En Dylan Kove garderingshesten som jeg setter på grunn av det fine sporet og litt på det ting han har vist når han på topp. Så 2-1 av Cœur de Soleil vel den billige varianten hvis man eventuelt skal spille en da, i mine øyne. Mm. Stian, det ble en liten samlevariant fra deg noen sted? Nei, som regel så har man mer enn nok med å få 7 rette, så jeg skal ikke si at det noe samle, men jeg satt opp det jeg trodde på, og det kostet 90 kroner og Hasse brukte opp hele all cashen, sa jeg, så da... Det gjorde han. Det skjer jo, det sjeldent det kommer og smeller da, under disse her derby- og kriteriekvalifiseringene, men jeg måtte prøve litt da. Ja, så gleder vi oss selvfølgelig også til V5-5, Born in the USA, Massive Attack, Looking Superb, Fabian Behr. Så absolutt, det gode hester over hele linja. Det blir veldig spennende, 17.30 ser du hashtag V76 her på kanalen, og så det spillefrist i V76, spiller klokken 19.00.